Her på dette tunet skal vi straks ta imot 24 eventyrlystne mennesker som sammen skal reise som julenisser gjennom hele adventstiden. Yes, yes! Det kjempehyggelig å se alle sammen igjen. Det litt som å være på sånn reunion, vet du, med klassen, ikke sant? Noen er kanskje litt tynnere I håret, men... Gjensyn med nissene over skog og hei, hver kveld fra klokka 20 på TV Norge, og allerede nå på Dplay.